Hvilken fordeling tilnærmet det rimelig å anta at x bar har, begrunnsvaret? Hvilken fordeling x bar, begrunnsvaret? Da det et ord i første omgang jeg på jakt etter, som innledning til begrunnelsesvaret. Et ord, en setning jeg på jakt etter, hvilken? Men hver enkelt av de x-ene til hver enkeltkunde, de var gitt over en tabell. Så da er tabellen gitt ved, eller da er fordelingen gitt ved tabellen. Betyr det at x-bar er også gitt av en tabell? Det ett ord jeg veldig på jakt etter her. Så hvis du nevner det den setningen, eller det jeg er på jakt etter, så får du i hvert fall en delpoeng. Sentralgrenseteoremet. Hvor står det her i formelsamlingen? La oss finne det. Gi meg et sidetall, det må vi vite. Formelsamlingen. Sidetall. 54. Der står sentralgrensesetningen. Og da står det, la x, 1, 2, 3 og n være uavhengige stokastiske variabler med samme sannsynlighetsfordeling og samme forventning og samme varians. Sånn som det her. Da er gjennomsnittet det her normalfordelt. Men det er jo nettopp det vi har. Så la oss se på de tre setningene, eller tre forutsetningene, siden 1. La oss se på det første, for alt sammen denne oppgaven har stor i formelsamlingen. Kan bare lese ut av 1. Det er uavhengig stokastiske variabler. Det stemmer jo. For xi-en er uavhengig. Det var jo oppgitt, ikke sant, at antall overtrekk per lønnskonto er uavhengig. Altså, antall overtrekk på lønnskonto nummer 127 er uavhengig av antall lønnskonto på en helt annen kunde. Og det er jo en helt rimelig antakelse. Uavhengighet. 2. Hva mer som står i formelsamlingen så at du får ikke lov å ha med på eksamen? Samme sannsynlighetsfordeling. Ja. X i samme P. Ja, men det stemmer jo. Og så skriver vi tabell her da. Det behøver det ikke å være. Det kan være hva som helst, men her var det tabell. Men hovedpoenget er, det er den samme. P-en er den samme for alle x-ene. Samme sannsynlighetsfordeling for kunde nummer 127 som kunde nummer 513. Eller da ikke så mange, 413. Og hva er den tredje og siste forutsetningen da? At vi har tilstrekkelig antall forsøk. N er lik stor. Og N, hva er det for noe da? Det er antall forsøk i sammenheng her, så er n lik 500. Så det er på en måte n er lik antall forsøk, n er lik antall forsøk i hermetegn, for her har vi 500 kunder. Og det er 500 kunder vi skal snitte over. Vi skal ta gjennomsnittet av antall overtrekk, gjennomsnittet over de 500 kundene. Men n må være stor nok for at det her skal gjelde. Så hvis n hadde vært 3 da, hadde det gått. Hvis det bare gjennomsnitt av 3 kunder, la oss si at banken har Mickey Mouse Bank, det bare vært 3 kunder i den banken, og vi skal til gjennomsnitt av 3 kunder, har det vært nok til å kunne si at gjennomsnittet er over 3 kunder er normalfordelt? Nei, det er litt situasjonsavhengig, men det er en tommelfingerregel. Og hva sier den tommelfingerregelen av antallet? Større enn grovt til 30, men det er bare en tommelfingerregel.
Men her det sånn at når vi har 500, da det ikke hva tvil. Siden 1, 2, 3, så gjelder, sentral grense, teoremet, ja, eller setninga om du vil, dermed, x er normalfordelt. Dette det sentralgrenseteoremet sier. Denne x-en der, nummer 500, gitt ved tabell. Denne x-en der, sannsynlighetsfordelingen til denne x-en, gitt ved denne tabellen. P-en til denne x-en, gitt ved denne tabellen. P-en til denne x-en, gitt ved tabell. Så alle disse her, P-en til disse karrene på høyre siden her, gitt ved tabell. Men, denne derimot, är normalfördelt. Så detta är det centralgränsteoremet säger. Och det säger det att själva högersidan är tabell, så är detta normal. Bara det är sum över stor nog n. Så är tabell plus tabell plus tabell plus tabell normal? Centralgränseteoremet är så starkt att det säger att om för exempel den där hade varit binomisk. Binomisk, vad hade den varit då ifølge centralgränseteoremet? Fortsatt normal. Det är detta som är den stora styrken av centralgränseteoremet. Som vi kan være truende til å spørre om når som helst. At om den der da for eksempel er hyper fordelt, så er denne fortsatt normal. Det er det sentralgrenseteoremet sier, er at bare vi summerer nok, og så er det en ting. Og jeg håper for deres skyld at dere følger med neste minuttet nå. Så skal jeg vise dere noe. Det her er øving 7. Som en del av dere holder på med, og jeg skal hjelpe dere i neste time sammen med Galina. Her har vi også en logistikk. Det er den der antall biler per familie i et sånt byggefelt. Der vi skal byggefelt, og hvor mange parkeringsplasser skal vi ha for at det skal være nok parkeringsplasser i det nye byggefeltet når hver enkelt familie har så og så mange biler i gjennomsnitt og så videre. Og da er her x gitt ved en tabell, der x er antall biler per familie, og vi skal finne y. Er gitt ved en sum her. Men hva er forskjellen på den der og den her? Eneste forskjellen på en ligning 15 der, og denne er at her har vi en 1 over n for å ta snittet, der har vi ikke 1 over n, der tar vi bare en ren sum. For vi kunne ha gjort bare den der,
og sagt at den her kaller vi bare y da, som lik x1 pluss x2 pluss xn. Så det eneste forskjellen på x bar og n der, det at her, når vi tar snittet, så deler vi på 1 over n, og her gjør vi det ikke. Men det bare en uviktig konstant i den forstand at hvis denne tabell, for det jo her, for hver enkelt av så x'en her, x'en gitt ved tabell. Så sånn det her altså i øving 7. At alle så x'en her gitt ved tabell. Men hva den n her da? Bare hva var n her? Var den stor? Er dere som husker det? Øving 7. N var 129, ja. 129 boliger nye boligfeltet regulert for. Og da det fortsatt sånn at vi har nok forsøk, og det fortsatt sånn at de uavhengige, altså antall biler som en familie har, uavhengig av antall biler som den andre nabofamilien har. Så den betingelsen fortsatt gyldig, og de har, hver enkelt familie har samme P, per antagelse, og vi har her 129 forsøk. Altså 129 forskjellige boenheter. Så det eneste, så da den her tabell n fordelt. Men vi kan si det sammen her, selv om vi mangler en 1 over n her nå, så det fortsatt sånn at summen av tabella fortsatt n fordelt. Så dette her, denne oppgaven her, den dreier seg fortsatt faktisk om sentralgrenseteoremet. Og jeg tror, og det var det jeg la ut på Facebook i går, at jeg la litt ekstra informasjon, at jeg hadde den fotnoten her. Hvilken fordeling det rimelig å anta at I har begrunnet svaret? Skal jeg bare se hvordan vi formulerte det eksamensspørsmålet? Just for fun, altså. Hvilken fordeling tilnærmet det rimelig å anta at X bar har begrunnet svaret? Der ser dere altså. Og la oss se på den ekstra fotnoten som I la ut i går. Hint. Sentralgrenseteoremet. Det særlig tre ting du må nevne for å begrunne det her. Selv om sentralgrenseteoremet, slik vi har formulert det, sier noe om gjennomsnittet x-bar. Pam, pam. Så det også tilsvarende resultatet gyldig også uten den prefaktoren. Det den fotnoten, og det betyr følgende. Bare du summerer over mange nok x'er, der de x'ene oppfyller de tre betingelsene, så det fortsatt sånn at tabell gir normal. På samme måte som at i denne sammenheng, når vi har en over en, gir det også her tabell normal. Så det fortsatt sånn at har vi den situasjonen, enten da vi summerer mange uten en 1 over n, eller om vi har med 1 over n, så begge to normalfordelt. Men her da, så blir den her normalfordelt. Skal vi se, jeg vil faktisk skrive det sånn ja, på litt annerledes måte. Sånn. Og så tar jeg bort den og skriver bar der. Og så skriver jeg at den her, den normal y, så bølge betyr for tilhørende fordelingen, det ikke likhetstegn, at den normal e av y, komma, ja, vi bruker å si sigma da, bruker vi å si her, sigma av y. Og da må vi gjøre det samme her da. Sigma av x bar. Så da ser vi det her. At her, når denne normalfordelt, så det e av x bar og sigma av x bar. Og her det akkurat det samme, bare at e av y og sigma av y.
Ja, det er helt riktig, og det han sa. Her er bare summering, og her er gjennomsnitt, og det er egentlig en eneste forskjell. Og det er litt forskjell at den her, den kan vi da regne ut, er e av x, som er like 0,87 regner vi ut. Men vi må regne ut mellomregninger sånn som vi sa, for å få poeng. Den her, den er like sigma av 1 over x, delt på kvadratrota av n. Hvorfor er kvadratrot her? Fordi at standardavvik bare er kvadratrot av n, det er bare per definisjon. Så det er alltid sånn at standardavvik er per definisjon kvadratrot av n. Da ser vi det her. Da må vi ta kvadrat av variansen, og variansen, da må vi, for å finne den, så må vi ta kvadratrot på begge sider. Kvadratrot der, og kvadratrot der. Nå har vi gjort kvadratrot på begge sider. Og når vi har gjort det, så blir dette sigma av x bar. Og kvadratrot av den der, det er jo kvadratrot av sigma uten bar. Og kvadratrot av n, det er jo kvadratrot av n. Så variansen som sådan mellom dem, det går som variansen til den er 1 over n, altså uten kvadratrot. Så er det variansen til den 1 over 1, og en n-tedel, altså 1/500. Så den blir smalere når vi tar gjennomsnittet. Og her blir den 1/500 mindre. Og da, når vi tar kvadratrot på begge sider, så blir kvadratrot der. Det er forklaringen, det er ikke hvor djupt dette der. Viktig. Sammenlign, nå har vi gjort egentlig dette der, så det skal gå fort gjennom. Sammenlign x og x bar. Hva er svaret der? Det var den figuren jeg tegnet her i forrige time, man som viska ut. Sammenlign x og x bar, hva er hovedpoenget der? De er samme. Bra. Hva er for variansen til x og x bar? Hva er forskjellen på dem? Er de like store, eller er de litt forskjellige? Hva som er riktig, de blir mindre. Hvem er de minst? Ja, altså hvem er minst av var x og var x bar? Hvem av de to er minst? Var x bar, ja. Så den er mindre. Det er fordi at når vi tar gjennomsnittet, så blir den tynnere og smalere, men da høyere. Men tyngdepunktet er det samme. Ferdig med det. Hva er sannsynligheten for at samlet antall overtrekk per måned er større enn 400? Dette er jo oppgaven, for nå kommer vi til den delen av oppgaven som dere... Jeg har ikke lov å si for mye, så jeg kan bare si at det er bra å vite. Det er at, som er også i øving 7, det er å finne sannsynligheter, både med vanlig sannsynlighet og ved tabelloppslag, og ved omvendt tabelloppslag. Så la oss se på det. Vi skal finne... Antall overtrekk er større enn 400 per måned totalt. Da var en fotnote her, skal vi se på den. At det er dette vi skal finne der uten det snittet. Skal vi se hvordan oppgave da? Oppgave A, B, C. Ja, det er G. Vi skal finne sannsynligheten for at totalsummen
av x1 pluss x2 pluss xn är större än 400 totalt i banken. Men det som är saken då, att det är den är det vi känner. Vi känner e av x var, och vi känner sigma av den här, som var, jag husker inte, 0,026 heter den då. Det var 0,002626, var det? Nej, så var kvadratroten av detta här. Ska vi se, ska vi finna svaret så inte ser något fel. Är det någon som kan ta kvadratroten av 0,026? Sån, sån. Tar vi här. SQRT av 0,0026. SQ ska det vara. Ja, det är 0,051. 0,051 cirka. Det är x barn vi känner sannolikhetsfördelningen till. Och sedan det är x bar vi känner sannolikhetsfördelningen till och känner e av x bar och tillhörande standardavvik, då önskar vi att konvertera den här över till x bar istället för. Och det vi då gör här, det är den vi ska finna, det är p av x1 plus x2 plus xn är större än 400. Så delar jag på n här och delar jag på n här. Det står det tipset då. Här nå. För då nämligen det här. Den karen här. Det är det samma som x bar. Och så snittet. Och då blir det här p av x bar är större än 400 delt på n. Och n här var, kan det vara 129? Nej, det var 500 det. 500 kunder i banken bara. Hvordan löser vi den uppgave där i princip? Är det tabellen vi brukar eller vad gör vi nu? Ja. Vi har regnat ut x bar, alltså e av x bar har vi regnat ut. Man sa what, det här är en förväntning. Det här är en förväntning och detta är ett standardavvik. Men vi ska ju finna p, en sannolikhet det vi ska finna. Hur gör vi då? Brukar vi tabellen? Brukar vi några föregående uppgifter? Det är två måter, nästan alltid faktiskt. Det är nästan två måter att regna ut en sannolikhet på. Enten så har vi tabellen, eller så vet vi sannolikhetsfördelningen. Formeln alltså, om det är hyper eller binomisk. Vad gör vi här? Har vi tabellen? Är det tabell vi har i en sammanhang här eller känner vi den explicita fördelningen? Ja, det är sant, men jag tror inte någon som hört det. Det var det att vi har ju nettopp sagt nu att den karen här är n-fördelt, normalfördelt. Så det vet vi ju. Den tabellen där, det är ju bara till var enkelt av dessa här. Och det vill inte hjälpa oss, för det är inte en enkelstående sådan vi ska finna. Vi ska finna för denna. Och dessa här är givet vid tabell. Det är ok. Så den är givet vid tabell och den är givet vid tabell. Men det är inte det de spör om. De spör här om x bar. Ska det större än 400 del på m? Jo, men vi har ju nettopp argumenterat för att den är normalfördelt av följande grunder.
Ja, men da må vi bruke oss av det her da. Hvordan finner vi sannsynlighetsfordelingen i normal sammenheng? Vi går fra hvilken verden til hvilken verden? X-verden til Z-verden, ja, skal vi prøve på det? P av X-bar er større enn 400 delt på N. Sånn. Hva gjør vi når vi standardiserer da? Nå har vi bare skrevet opp det samme. Da er det to ting vi må gjøre når vi standardiserer. Først så må vi flytte P-sannsynlighetsfordelingen fra der ned og til null. Og det gjør vi ved å trekke fra hva for noe? Forventninger av hva? Ja, for det er denne vi skal standardisere. Og når det er bar der, da må det være bar her også. Og når vi gjør det på ene siden, så må vi også gjøre det samme på andre siden. For her ser vi, det er denne som skal standardiseres. Og når det er denne som skal standardiseres x-bar, da må det stå x-bar der også. Og så kan vi dele på begge sider. Og hva skal vi dele på? Av hva? Ja, sigma av x-bar, ja. Og sigma av x-bar. Fordi at det står i utgangspunktet x-bar der, og det er x-bar vi har sagt er normalfordelt. Da må vi e av x-bare og dele på sigma av x-bar. Hva skal vi kalle den karen der? Ja, vi har kalt den for sett kanskje litt mer av det. Sett bare har jeg vel kalt den for. Og så en karen her, nå kan jeg sette inn. For hva er e av x bar? Jo, det er 0,87. Og den karen der, den var jo 0,051. Nå kan vi sette inn tall. Det dere kan hjelpe med nå, 400 delt på 500 minus 0,87 delt på 0,051. Dette er kalkusarbeidet er noe som kan hjelpe med. Dette er det jeg forventer at dere greier på eksamen i forhold til kalkus. P av Z bar er større enn minus 1,37. Ja, det kan stemme. Jo, men her er det to ting. Hva er problemet med ligningen der? Det er to problem. For det første så er det større. Det er et problem. Og i tillegg så er det minus, det er et annet problem. Og hvordan løser vi de to problemene? Ja, det er et Gauss-integral dette her, ja. Men vi skal komme hit i formelsamlingen. Skal vi se. Her, på side 52 i formelsamlingen. Og det sier noe om mindre enn. Så vi må få det på den siden. Og det er bare positive argument. Så da spør jeg, hvordan får du fra større enn til mindre enn? Hvis dere har glemt følgende formel, så skal dere få lov her og nå å skrive inn det i formelsamlingen. For det får dere kanskje bruk for senere i livet.
side 52, formelsamling. Skriv inn. Skriv inn dette på side 52 i formelsamlinga. Hva er det jeg sier her? Husker dere hva jeg startet første timen med i dag, og som vi skrev bort på siden der? Hvorfor er dette her riktig? Hvor kommer den formelen herfra? Hva er den summen her for noe? 1, ja. For det er alltid sånn at en som er større enn 2, eller mindre enn 2, det er 100% sikkert. Altid. Ok, så hvis vi tar den karen der da, og flytter den over på andre siden, da får vi. P av x er mindre enn 2, er lik 1 minus p av x er større enn lik 2. Enig? Men så stemmer det her da, for det er jo feil vei dette her. Her er det større enn, og der er det mindre enn, og der er det den veien, og der er den andre veien, stemmer det da? Har jeg rota med ulikhetstegnet nå? Har jeg, og søren. Denne kjøper dere. Kjøper dere også det her, at p av x er større enn 2, pluss p av x er mindre eller lik 2, kan det også være 1. Og hvis vi flytter denne karen over, hva får vi da? Da får vi det samme. Så, det her betyr at for å få rett vei her, så er det her samme som 1 minus p av z bar er mindre eller lik, men fortsatt så har vi ulikhetstegnet der. Nei, fortsatt så har vi den minusen. Så nå har vi i hvert fall rett vei med 1 minus. Men hvordan får vi vekk minusen da? I formelsamlinga, nei, i kompendiet som dere skal slippe å slå opp i, så var det denne formelen som sto på kapittel 7. Jeg vil skrive opp den eksplisitt, og dere kan skrive opp den både formel 1 og formel 2. Kan du begge skriving på side 52. Og den sier her følgende, p av en negativt argument er 1 minus. P av z er mindre enn, hva står det? Mindre eller lik minus lille z, er lik 1 minus det positive argumentet. Disse to formlene, folkens, skriv det inn side 52 i formelsamlinga. Disse to formlene. Eller vi kan skrive, ja, men G-formelen om du vil, den øverste der, det er et fett, for dette er jo bare det samme som G. Det er Gauss-integralet, så om du vil skrive G i stedet for, så er det greit. Vi skriver som en parentes her, at G av minus Z er lik 1 av minus G av Z.
Det är samma tingen då, för att Gauss är per definition den tingen där. Så om ni vill ha det ena eller andra, det är dere som bestämmer. Men det är två formler, det är egentligen bara två formler, för detta här är inte två olika formler. Detta är samma formel, bara med annan notation. Det här är två olika formler. De har försovit inte något med varandra att göra. Men dessa här två är samma tingen. Det är bara smak och behag. Så det är inte tre formler ni skriver upp, det är två. Det är många måter att lösa det på, men låt oss fullföra den här så kan vi se på lösningsförslaget efterpå. För det gäller bara räckefölgen du gör ting på, det är inte så väldigt nöje. Jag gjorde det kanske lite tidigare i lösningsförslaget, men det spelar inte så stor roll. För det som är huvudpoängen nu, för att få den rätt rättning, så det är en minus formel 1. Så är det minusen i nästa omgång. Den minusen där, det är också en minus. För att få positivt argument. Och när vi löser upp parentesen här, vad får vi då? Då blir det här 1, alltså löser jag upp parentesen, minus 1 och minus ger plus. P av z bar är mindre eller lik 1,37. En eller annan försvinn. Och vi står igen bara med z bar är 1,37. Och då har vi nästan i mål. Skriver bara upp här. P av x1 plus x2 plus xn ska vara större än 400. Det fant vi nog med mycket regning. Det är samma som Gauss av 1,37. Och 1,37 i tabellen är 1,3. Alltså 1,3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så det blir den här. Då blir det 91,47. Ja, det är umuligt att se detta här. Ofta. 1,3. Och så täljer vi oss 7 utöver. 1,3. Och då har vi här. Tabelluppslag. 0,91,47. Jag förstår inte spörsmålet. Varför kan du inte? Jo, det kan vi göra. Hvis vi förstår spörsmålet rätt så kan vi göra det. För hvis vi ser här. Här är det två ting som går. Vi har både fel rättning och fel fortäng. Och de slår varandra ihjäl. Så hvis vi har begge ting som är fel, så slår den ene eneren ihjäl den andra. Så vi kan gå därifrån och direkt dit om vi vill. Men i företräcka att dere tar den mellan regningarna här. Men det går an att gå därifrån och direkt dit, men det gör det inte för du verkligen är rutinert alltså. Och dere blir inte rutinert för 9 maj. Så jag vill att dere ska ta mellan regningarna. Så du ser att när det är bägge denna fel väg ska det vara sig och den är minus, då är det bägge så två här som slår det. Och då vill den minusen och den minusen slå varandra ihjäl. Så detta må vi kunna. Grejt. Då föreslår vi följande. På tisdagen så fortsätter vi med det här. För det är ett omvänt tabelluppslag. Det rakt vi inte idag. Så det ska vi göra på tisdag. Och då fullför vi den examen här och så är det övningstimme nu, övning 7, och övning 7 är hot så det håller, så jag hoppas att många blir här och regnar övning 7 samman med Galina och med.